Ja, nå hopper vi ned her, og så er det en bossfight. Kommer den. Ew! De promised me so much. Ja, hør Livia. Ja, jeg tror vi drepte ut tidligere. Ja, det... Nå skal vi ta et eller annet opp fra vannet her som vi må slåss mot. Først nesten ut med å spille Dark Souls her, for nå er den ene store bossen etter den andre. Altså, hva? Ja, det er en sånn type greie, ja. Jeg husker ikke hva det heter for noe, men ja. Stemmer. Vi har slåss mot en sånn i eneren. Så, ja. Ok, hvordan... Oi, what the fuck? Jævlig rask! Au, damn! Han dodger litt, ja, det skal du ha. Åh, laser! Oi! Åh, de forsvinner! Jævlig, du dodger her. Wow! Der skal jeg egentlig dykke, tror jeg. Faen, det her kommer ikke til å bli et helvete. Det her kommer til å bli et helvete. Den skal vi hoppe over, og så skal vi dodge. Ja, vi må det. Faen! Det kommer til å bli en sånn første grei der nå, bare bli vant til hva faen som... What the... Ok, ja. Helvete! What the fuck? Hva er det lurt å skyte på her? Er det lurt å skyte på hjernen, eller? Fleskgranater jeg også, ja. Jeg tror jeg gjør skade, og den. Jeg kaster granater og skitt nå, hvertfall. Det skal nå. Kan du litt nærme, synes jeg. Den jeg skulle ta. M? Hvordan er det du? Det var en sånn greie. Ikke den jeg skal ha! Crap! Spørs om jeg har båt på det greiene, ass. Jeg har ikke noe våpen. Med ammo? Åh, Christ. Jeg husker ikke hva... Hva var det den der spesial... Jeg må sjekke, for det var en sånn... Motorsag var G. Chainsaw BFG T. Ok. Der vet du, nå snakker vi. Bare fyrer løs med den. Det gjorde vondt, så du. Jeg tror ikke jeg brukte den forrige fight, så det er veldig lurt at jeg gjorde det nå. Det var sikkert flere, enten flere stadier eller flere moves. Har jeg bare pistolen nå? Nei, du kødder nå. Jeg har ikke bare pistolen igjen nå. Hva er det her for noe? Er det skjold? Åh, ja, hva er det her for noe? Åh, det er da jeg skal være oppå de, men det visste jeg ikke! Crap! Faen, jeg ser det bare pistolen nå! Der fikk jeg noe! Åh, crap! Jeg er så nervøs! Det går nok ikke på første forsøk det her, men jeg er redd for at jeg kommer til å komme veldig nærme. Åh!
Åh, de blir med eliminert. Så det er kommet til å være så jævlig. Hå! Jeg må få hente. Jeg vet ikke om det er liv det der borte, men... Fikk litt mer liv nå. Åh, nei! Og så dukker! Der. Jeg vet ikke hva det her borte er for noe mer vi hadde. Jeg tror jeg bomma det. Jeg vet ikke hva det er for noe. Crap! Åh, nå kom den. Nå! Åh, what the fuck var det da?! Kom det plutselig spikes opp på den driten der? Altså, det er sånne ting du ikke... Du er ikke forberedt på det før det dreper deg, egentlig. Faen, altså. Hvorfor er det så jævlig mange bosser? Dodge så mye. Slutt. Hå! Jeg vet ikke hvor... jeg vet ikke hva weak spot er. Bare den der digre greia på slutten, egentlig, når vi klarer å få den ganske lavt ned. Au! Hold da, nå. Shit, jeg sitter fast. Granater, helt klart granater. Hva var de? Slutt å dodge så jævlig! Du er så jævlig svær, du skulle ikke være så jævla. God til å dodge, du. Au! Jeg klarer ikke å se hvor de skudda havner inn. Med en jævla hagle helt herfra, altså. Jeg ser så vidt at meteret går ned. Aha! Kan du gi meg namo? Hva er det her for noe? Jeg trenger det ikke, tydeligvis, men jeg vet ikke hva det gjør. Fikk jeg noe mer namo der, det tror jeg. Å nei, nå kommer det pisse der. Au, what the... Åh, crap! Jeg var ikke forberedt på den. Bossene er ikke til å kødde med, ass. Åh, crap. No. Ja, ok. Der, ja. Nå kommer noe shit her. Må da noe annet må vel? Ja, da er jeg. Og så er det fortsatt støt her, da. Crap. No. Slutt å dodge.
spammer du det move der da. Bommer jeg eller treffer jeg? Hva skjer? Ah, nei. Her, slutt å brenne meg. Å nei, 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 nei. Ikke dø nå! Hva var det? Hva er det som skjer? Hvorfor er det så mange bosser? Jeg spiller ikke Dark Souls, jeg spiller Doom! Jeg kan ikke huske at det var så jævlig mange bosser igjen her, eller? Er det som er greia? Faen, altså. Crap! What the fuck var det? Pisse der. Jeg hater det så jævlig. Au! No! Åh! Åh! Jeg skal dodge unna det pisset der. Jeg måtte ødelegge den, jeg får den og skjøpe meg i sted. Ok. Nei! Jeg skal ikke dø nå! Vent da, jeg skal se. 10. Jeg tror ikke han er nærmere nok. Nå så treffer jeg de da! Slutt å dodge den da, det var mitt siste håp å kunne bruke den. Jeg bomba to av fucking skudda. Det er det som var det verste.
Jeg må bare passe på å skyte den. Det er ikke noe bra, greit å ta den med. Au, hvorfor kom den så fort? Og spammer den, ass. Ok, vi må bare skyte den når den kommer opp. Der, ja. Der, sånn. Så skader den kanskje litt også. Bare dø. Har jeg mer ammo på den nå? Jeg har ikke det. Hvorfor har jeg ikke det? Jeg vil bare avslutte med den nå. Åh! Oh. What the fuck? Åh oh, nei! Laser og drit! Kast bare alt av granater og skit vi har nå. Åh oh, nei, det er laseret! Crap! For å dø! Åh! Please! Åh, han er død. Skyter en til i tilfelle. Åh, ikke si at han har flere stadier. Bare dø. Ok, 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 ok. Åh, ja, med den, ja, den har vi ikke mer ammo på, men, ja. Woho! Åh, fytti helsike. Satan, det var røy. Tether activation, what the fuck? Nei, det er over da. Det tror jeg ikke noe på. Er det ikke to kapitler til? This entire operation. You see, I've watched you work. Come to understand your motivation. You think the only way is to kill them all. Leave nothing behind. And you may be right. But we can't just shut it all down. Without Argent energy, it will be worse. I don't expect you to agree. Our time is up. I can't kill you, but I won't have you standing in our way. Whoa. Until we see each other again. Så det er han som er siste bossen da, sikkert. Dune. Åh, det er neste spill, kanskje da, eller? Ja, ja. Så kommer det rulletekster. Men jeg trodde det var to kapitler igjen, ja. Men kanskje ikke. Altså, hvis rulleteksten kommer her, så... Åh, oh, cutscene. Det er vel rulleteksten da, sikkert. Der, ja. Ok, da, jeg regner ikke med at det var slutten egentlig, men det var det tydeligvis. Da skal vi sikkert slåss mot ham i neste spill, altså Doom Eternal. Helt greit for meg at det er slutt nå. Jeg tenkte på at nå vil jeg bare prøve å slå det spillet her, og det var langt, det tok tid. I hvert fall når jeg liksom bare orka. Da skal jeg ta og mute lyden litt der. I hvert fall når det tok så på, å si, på energien min, det var jo så mentalt slitsomt å spille det spillet her, for det skjedde så mye skit hele tiden. Det var så mye, ja, så mye greier. Det var liksom, gikk fra ett rom, der var det masse jævler, kanskje tre runder med fiender, og så... Gikk du gjennom en korridor, og så kom du inn til neste rom, og der var det en ny tre runders med nye fiender. Og det var en boss på slutten her nå, da. Og nå var det veldig mye bosser, men jeg synes jeg kan huske at det var to kapitler til. Det var The Well, og så... Men jeg kan ta søk om mens vi holder på med rulleteksten her, da. Men det var veldig moro. Som sagt, jeg kjøpte fysisk versjonen av det spillet her på PlayStation 4 også, for nå spiller jeg det her på Steam, på PC. Men
Ja, kjøpte som sagt PlayStation 4-versjonen, og der følte det med en Doom-plakat. Og den synes jeg er veldig kul, så denne har jeg rammet inn. For jeg vet, jeg har ikke noe plass å henge den opp, men jeg kunne definitivt tenkt meg å gjort det i fremtiden. Men som sagt, veldig moro det spillet. Det er veldig moro at det der var... Altså, de klarer ikke å få det til å bli en mellomting, da. Fordi tidligere, de første par spillene, så var det jo så mye puzzle-shit. Mye som måtte finne nøkler og finne hemmelige veier og sånne ting for å komme deg videre, og det var jeg ikke så veldig fan av. Men her så er det bare drep masse fiender, og hvis du klarer å sette deg fast her, ikke gå i riktig rom eller sånt, og her har du waypoints og hele pakka, klarer du å sette deg fast, så er det nesten imponerende. Men ja, definitivt moro, det spillet her, jeg kan definitivt anbefale det. Jeg tror ikke det er så alt for dyrt på Steam egentlig. Så hvis dere vil kjøpe dere det der, og jeg betalte vel bare 200 for... jeg betalte vel bare 200 for PlayStation 4 versjonen også. Chapters is there in Doom 13, og så tror jeg det sto, og det var vel den jeg leste på starten nå når vi spilte det her, at den heter Agent Denuria. Det stemmer nok det. Så da er vi ferdige. Det kom rullteksten holde hvertfall på her, men jeg trodde det var et annet sted som jeg så at jeg hadde tre kapitler igjen, og da tenkte jeg sånn, å fader, ja. Jeg har liksom bare klart to kapitler hver gang, for det har jo cirka vært en time slash halvannen, og det har vært nok for meg, når vi liksom har, når det er det gameplay som er. Men kan vi skippe det greiene her, eller er vi nødt til å... Der, ja. Skip. Alright, jeg tror ikke det var noe cutscene på slutten her heller, men da er vi ferdige. Hvis vi tar her da, bare for å se, går det an å se, for det... Heard me plenty har vi spilt på, ja. Mission Select. Der, ja. Nei, what? Titan's Realm, var det den vi tok nå? Nei, nå gikk det jo nedover. Argent Denure, det var det siste, ja. Og som sagt, ikke fått så mye secrets, men det blåste egentlig litt i. Jeg ville bare fullføre spillet, det var det som var målet. Og det har vi gjort nå. Så 13 kapitler. Vi har spilt alle sammen. Veldig nice. Da har jeg et full playthrough av Doom 2016. Jeg holder på å laste det her opp nå når jeg... Jeg holder jo på å laste opp det her når jeg tar opp det her nå også, så det er veldig kult at jeg klarte å få fullført det spillet her i dag. Nå har jeg liksom hatt et par dager på å spille og ta opp, og da har jeg prioritert det her for å bli ferdig med det først, og så går jeg og fullfører noen av de andre spillene også. Men skal vi se, jeg tenkte bare å se på collectibles som vi fant her da. Vi fant den, det var en av de første vi fant, husker jeg. What the fuck? Okay, jeg vet ikke hvorfor han poppet opp der. Pause animation. Nå er jeg bare for å se. Ah, ok. Så det er for hver sånn greie. Hvis vi trykker på denne. Oh, Jesus. Ja, da fikk vi han. Støgge jævlen der. Siste bossen. Det var siste bossen. Nei, jeg husker vi slåss mot han, men det var det. Ja, det var kanskje siste bossen igjen, eller? Eller toeren? Jeg husker ikke. Og her da. Det var et våpen. Andre var liksom fuckings fiender og greier, og denne her da. Det var super shotgun, ja. Mitt favoritt, jeg tror jeg er mitt favorittvåpen. Og så har vi de støgge planetdritene her, eller hva faen du skal kalle det. Classic maps, da har vi denne. Hva skjer hvis vi trykker på denne? Altså, vi fant en sånn secret map-greie sist. Så her, vet du, her ser vi klassisk Doom. Med at vi går liksom rundt som... går liksom rundt som han duden her, da. Ser ikke ut at vi har super shotgun. Så her, vet du, her har vi... Altså, er det vanlige fiender, da, som vi kjenner til. Takk for. Ok, men da har vi... Å, dæven. Ok, ja. Nei, men da vet vi det, folkens. Jeg tror ikke jeg kommer til å spille de der, ja. Men jeg har et full playthrough av det spillet her nå. Veldig kult. Som sagt, veldig moro. Jeg vet ikke om folk fortsatt spiller multiplay på det. Jeg tviler på det. Men da er vi ferdig med Doom. Da skal jeg... Jeg har Doom 3 som jeg tenker å spille etter hvert. Og Doom Eternal. Jeg har alle de spillene, så... Men nå tenker jeg... Nå har jeg liksom spilt så mange Doom-spill på kanalen, og nå trenger jeg liksom... Det er så mange andre spill jeg har lyst til å spille også, men jeg spiller en nytt Doom-spill i ny og ned, og da vurderer jeg kanskje at neste blir Doom 3. Jeg prøvde vel egentlig også litt Doom 64, men det var ikke like moro, så vi får se som sagt. Men full playthrough på Doom 2016, veldig kult, og som sagt, definitivt anbefaler dere det spillet her, hvis dere kan finne det på Steam, noe som dere helt sikkert kan, eller hvis dere finner fysisk versjon også, så kan jeg anbefale det. Veldig moro. Nå skraver jeg. Håper dere har nytt i å sette på den serien her, folkens. Legg en likes på disse videoene i denne spilllisten hvis dere har likt hvertfall. Og noe av det viktigste dere kan gjøre er å abonnere. Det hjelper kanalen utrolig mye, og
Jeg vet ikke om dere visste det, men det er helt gratis å abonnere på kanalen min. Det koster ikke det en eneste penge. Det eneste dere trenger å gjøre er å klikke på abonneringsknappen, og så gjør dere meg en stor tjeneste, og dere blir de beste menneskene i hele vide verden, i mine øyne i hvert fall. Ja, så før vi avslutter, så var det jo virket som på story-messig at at det blir han som blir skurken, han robot-duden i neste spill, Doom Eternal. Eternal. Det står rett på skjermen der. Ok, ja. Tusen takk for at dere så på Doom-serien min, folkens. Så prates vi i neste video/livestream. Tusen takk igjen for at dere så på. Ha det bra.